Vi skal se litt nærmere på sammenhengen mellom den rettvinklede trekanten og middelbreddeseilas. Og det er veldig nyttig å ha denne trekanten med seg i hodet når man skal gjøre disse beregningene. Vi begynner med å se på en kurs som går rett nordover, sånn som det her. Da er den forandrede bredden er positiv, men så lenge det går rett nord, så vet vi da at avvikningen eller forandrede lengde, den er null. Og da vet vi også det at rettvisenes kurs, den er da 0 grader eller 360 grader, som er det samme. Vi fortsetter bort i neste kvadrant her, altså et sted mellom nord og øst, ser vi det at hosliggende katet, det er forandret bredde, og motståndskatet er forandret lengde eller avvikninger. Her ser vi forandret bredde er positiv, vi ser at avvikninger er også positiv, og da er rettvisenes kurs den samme som kvadrantkursen. Rettvisenes kurs lik kvadrantkurs. Neste mulighet er når det går rett østover, da er forandret bredde null. Avvikningen er positiv, og da vet vi det at rettvisenes kurs, den er 90 grader. I neste så er vi et sted mellom øst og sør. Da ser vi det at den forandrer bredden i og med at vi går sørover, så er den blitt negativ, mens avvikningen, hun er blitt positiv. Da får vi kvadrantkursen, den tar utgangspunkt i 180, den vil da være et negativt tall. Sånn at rettvisenes kurs, det blir 180 pluss kvadrantkursen. Og så husker vi det at kvadrantkursen er et negativt tall når vi er der. Rett sørover, da er forandret bredde negativ, avvikningen er null, det er jo ingen trekant der. Da vet vi det at rettvisenes kurs, den er 180 grader, 180 grader. Neste mulighet, da er forandret bredde negativ i og med at vi går sørover. Avvikningen er også negativ i og med at vi beveger oss vestover. Kvadrantkursen, den får vi der. Og rettvisenes kurs er fremdeles 180 grader pluss kvadrantkursen. Neste mulighet, vi går rett vestover. Forandret bredde, den er null, mens avvikningen er negativ. Og da vet vi det at rettvisenes kurs, den er 270 grader, 270. Siste kvadrant, vi beveger oss nordover, da er forandret bredde positiv. Vi beveger oss vestover, så da er avvikningen negativ. Kvadrantkursen har vi der, og rettvisenes kurs blir da 360 pluss kvadrantkursen. Men når vi er der, så vil kvadrantkursen være et negativt tall. Så veldig viktig å holde orden på fortegnene her. Og da er vi kommet rundt. Og der er sammenhengen så mellom kvadrantkurser, rettvisenskurser, den rettvinklede trekanten og kompassrosa sirkel. Veldig kjekt å ha det der klart for seg.